Hei sammen, velkommen til en ny video. I denne her så må jeg få livet på stell igjen, for jeg har hatt migrene i 3 dager nå, ish. I dag er første dagen jeg faktisk har overskudd til å prate og si noe, på en måte. Men jeg merker fortsatt at det henger igjen, for jeg er veldig sliten, og det liksom, ja, det er tungt i hodet mitt, da. Jeg, først og fremst, må jeg bare si, jeg får veldig sjelden migrene. Jeg ble diagnostisert i fjor, for da fikk jeg mitt ekte første angstanfall, migreneanfall, og det var helt jævlig. Spydde og hele pakka. Og nå fikk jeg det på lørdag når jeg var ute. Jeg merket jo det hele kvelden at nå kom migrena, for at jeg hadde så jævlig vondt i hodet. Men jeg ignorerte det, for jeg ville være ute, og vennene mine var sånn, du skal ikke hjem, du skal ikke hjem. Og jeg bare sånn, nei, jeg skal ikke hjem. Så hittet det meg noe jævlig når jeg skulle gå hjem 3 på natta. Det var en gåtur på 10 minutter, så det var veldig nærme hjemme, men det gjorde så vondt, og jeg hadde egentlig mest lyst til å bare legge meg ned på bakken og skrike. Et mirakel at jeg kom meg hjem i det hele tatt. Kjappet meg bare å ta en migrenemedisin, fikk fjernet sminka og la meg. Jeg skjønner ikke at jeg klarte alt det der. Så søndagen og mandagen etter det så har jeg vært helt utkjørt. Fortsatt vondt i hodet. Jeg har ikke vært frisk. Har liksom bare, har ikke orket noen ting. Og det er jo som å bli. Så nå er det tirsdag. Jeg skal egentlig på en lanseringsfest til rød løper i dag, men for å være mest forsvarlig mot meg selv, så tror jeg at jeg må droppe det dessverre, fordi jeg er jo ikke i form. Da jeg spiser frokost, faktisk knekkebrød med avokado og hardkokt egg. Jeg liker egentlig ikke hardkokt egg, men gotta get those proteins, you know, lakka neglene mine. Og jeg har faktisk kjøpt meg en ny TV. Denne TV-en, jeg synes den er mer enn stor nok for meg. Det er Samsung Crystal UHD 43 tommer. Jeg trenger ikke noe mer enn 43, fordi altså, sofaen er jo helt inntil TV-en. Så det blir jo bare unødvendig å ha noe større, og jeg er veldig fornøyd. Elsker den TV-en her. Smart TV, trenger ikke noe annet enn selve TV-en, liksom. Så det blir ding. Hallo? Hallo? Hei, Jan! Hei, Jan! Faen, hvorfor ligger det en chips under her? Vil du ha? Jeg er pomfrit. Du elsker pomfrit. Men jeg burde komme meg på postkontor i dag, for jeg har fått en pakke fra Rituals, som jeg har bestilt selv, hvor det inneholder, altså, tøymykner. Jeg har lyst til å vaske klær i dag, bare for å ha prøvd den nye tøymykneren. Men så venter jeg også på en pakke, eller to pakke, nei. Jo, jeg venter på en pakke til. Jeg aner ikke, men nå må jeg i hvert fall rydde litt i ting, for jeg har liksom bare latt ting stå fra helgen, fordi jeg har jo ikke orket å gjøre noe. Ultra citron. Ultra citron. Citron på engelsk er jo lemon, så jeg har aldri sett den her før. Ser ganske ny ut. Citron, ja. Det smakte bare citron. Smakte litt sånn citronfanta med koffein i. Den er jo god liksom, men hadde nok ikke kjøpt den på nytt. Bare helt ærlig. Den er ny, er den ikke det? Jeg har aldri sett den før. Nei, den da får en midt på trea, nei. Nå skal jeg bare se på Helene og sjekker ut. Nå sjekker hun ut. Det er Helene. Ja. I want a house in the hills I pay big bills for. I ain't got a buck. I want to empty out my wallet. I want to stop motion, stand still. Wallace and Gromit. I want to talk more endlessly. I want to neurotically vomit. I want more dollars for my... Så tenkte jeg å vise dere hva jeg bestilte fra Rituals. Ok, så Rituals er jo en av mine absolutt favorittpleiebutikker med duft, duftlys. Body shit, you know. Så det jeg bestilte hovedsakelig var Rituals of Sakura, refill, og refill på Ritual of Gin. Det er den her jeg har på soverommet, og den her, jeg trodde jeg hadde den her på badet, men jeg hadde visst en annen. Men da får jeg bare helle den her oppi. Så bestilte jeg meg tøymykner.
i Rituals of Sakura. Åh, det lukter jo så jævlig rent. Åh, fy faen. Og den her tror jeg man bare får bestilt på nett. Så jeg gleder meg ekstremt mye til å vaske klær med Rituals tøymykter. Liksom med favorittlukta mi. Så fikk jeg med nye pinner, men de her er jo alt for lange. Ja, ja. Og så fikk jeg tydeligvis med meg to produkter gratis. Det ene er Rituals of Samurai. Det er shower foam. Mann. Og så Rituals of Sakura Magic Touch Body Cream. I full size, eller? Bra deal. Å, fy. Å, nå gleder jeg meg til å dusje i kveld, eller i morgen, eller når jeg skal dusje. Ja, jeg vet jo hvertfall at denne skal helles opp i den på rommet mitt. Jeg skal vise dere. Jeg har en sånn bitteliten den, så det er litt upraktisk. Men jeg tenkte, da heller jeg bare den oppi sånn. Ikke fuck meg nå. Sånn. Det lukter litt nasty, ja. Jeg synes at den her lukter liksom, det lukter som Nivea, den Nivea basic kremen du får kjøpt på butikken som funker til alt. Jeg synes det lukter sånn. Jo, her var det en Imperial Rose. Kan jeg ikke bare bruke denne vasken og så putte opp i Rituals of Sakura? Ja, ja. Fordi den jeg har på badet, den heter Wild Wild Fig, og den her lukter helt amazing. Så nå tok jeg bare, og så klippet av de lange jeg fikk med, når jeg bestilte påfyll, fordi den trodde du sikkert hadde en svær en. Klippet de av, og så bytte jeg det ut, fordi de der lukter jo en annen lukt, og da tror jeg det blir veldig heavy. Da faket jeg den litt, og så kan jeg også fake den her hvis jeg har lyst til det. Tror kanskje jeg skal gjøre det, og så sette den her et annet sted. Et annet jævlig genialt tips jeg har, er du tar litt tøymykning, oppi sånn. Sånn sikkert, det er bra. Og så fyller du den resten med vann. Tada! Så har du en romspray. Dette er noe jeg har brukt veldig lenge. Det kan man også spraye på klær, hvis det henger på et stativ og sånt, og bare, altså alt mulig, for det er veldig skånsomt mot alt. Den pleier jeg bare også egentlig spraye rundt på sofaen. Hei! Nå sitter jeg og ser på bloggerne litt sånn i bakgrunnen. Jeg har vasket klærne nå. Det gjorde jeg i sted. Now is the final review to see how the clothes smell. Jeg vet ikke om jeg lukter noe, egentlig. Det lukter jo godt, da. Det er en fin ting, men jeg vet ikke om jeg lukter sjela mi. Ja, det var jo gøy å prøve. Hei, it's a new day! Jeg har nettopp dusjet, fikset meg, prøvd å fikse håret. Jeg vet egentlig ikke hvor bra det blir. Jeg prøver fortsatt å vende meg til det her lange håret. Yes, did a little makeup, just some mascara and shit. Altså planen for i dag, det her er en litt sånn her irriterende dag, for jeg blir sånn irritert over alt. I dag så hadde jeg sett skikkelig frem til å være pen og fin og digg og hele pakka liksom. Og det er så irriterende når du har fikset deg, og du ser det ikke selv. Nei, men jeg skal i hvert fall på butikken en tur, fordi at jeg skal hente en pakke som jeg har fått fra Nelly, som egentlig skulle være til i går. Så om jeg hadde dratt på den lanseringsfesten, så hadde jeg ikke fått brukt de klærne uansett. Så skal jeg på en middag i kveld med noen veninner. De har bare begynt å spise middag sammen en gang i uka. Synes det er sjukt hyggelig. Jeg har hørt at det skal være jævlig varmt i dag. Jeg skjønner liksom ikke, når det først blir høst, kan det bare bli høst, i stedet for å være meldt 26 grader. Jeg skjønner ikke helt det. Jeg skjønner at det er global oppvarming, jeg er ikke så dum. Nå skal jeg på butikken og hente den der paketet, og det er seriøst. Og så bare rett opp i gata, så jeg gidder ikke å filme. Men jeg kan åpne pakka på video til dere. Nå er det 21 grader ute, liksom. Hva er vitsen? Ok, nå har jeg vært og hentet pakka mi. Jeg tror jeg bare åpner den her på soverommet, for at... What the fuck now? It's a vibe, you know? Jeg bestilte en pakke fra Nelly, hovedsaken med litt penklær, for jeg er veldig dårlig på penklær! Så det er på sko her også. Jeg tenker at vi bare starter med dem. Fordi det er det mest spennende, synes jeg. Fordi jeg bestiller aldri sko. Nå har jeg bestilt noe spennende. Jeg har bestilt boots. Ja, de rekker meg hit. Jeg vet ikke, jeg bare trengte noen boots. Jeg har ingen. Jeg synes det er veldig fint hvis man har kjolet og bruker boots. Hvertfall på høsten med en blazer eller noe sånt. Og det er liksom bare en stil jeg har lyst til å utforske litt mer. Par chunky boots. Likte de veldig godt. Så ja, nå som det er høst, trenger jeg et par av de. Og det var veldig mye salg på Nelly når jeg shoppet her nå sist. Ja, jeg bestilte meg også en brun dressbukse. Som er sånn baggy. Den bare sitter sånn. Vet ikke, jeg synes altså det er så fint på spesielt høst. Med litt sånn baggy dressbukser som sitter veldig løs med en sånn oversized et eller annet over der. Liksom en oversized strikka genser eller hva enn liksom. Jeg elsker det. Eller bare noe stramt. Altså, nei, her er det mye man kan gjøre. Her er det en til dressbukser fra merket Misguided. Den ser sånn her ut. Og så har den splitt på siden. Så det er vel egentlig den eneste forskjellen. Det er en stor, løs dressbukser med splitt nederst. Oh yeah, jeg hadde glemt det her. Jeg bestilte en topp.
som jeg tenkte passet med dressbuksa, den brune dressbuksa. Det er en sånn her topp, som man kan ha sånn. Det er en sånn her topp hvertfall, som man kan knyte på mange forskjellige måter. Det er mye man kan gjøre med det her. Passet jo faktisk perfekt. Dette er jo som meg som du får det, liksom. Jeg har bestilt en mesh t-skjorte i denne nydelige blåfargen. Og dette er jo, altså, så meg. Liksom, kan du spørre om noe mer, Amalie? Nei. Og det siste jeg bestilte var faktisk et push-set, og jeg gleder meg så jævlig. For nå går det mot høst. Push. Push, te, stearinlys, Robinson på TV-en og Ex on the Beach Paradise. Hva enn som skal på TV-en, 71 grader nord. Get ready for cozy season. Men ja, da følger jeg med en t-skjort. En singlet som har sånn her hjerter. Jeg bestilte den i blå, den finnes også i rosa, tror jeg. Og så er det buksa. Den er bare en stor push-bukse. Men, hæ? Excuse me, hvorfor fikk jeg buksa i large? Jeg bestilte hele setet i ekstra små. Toppen fikk jeg ekstra små da, men så fikk jeg buksa i large. Jeg må sende en klage. Helvete, jeg hater å sende en klage. Det var i hvert fall det jeg kjøpte. Sånn her ser toppen ut. Den var dritfin, men jeg har liksom ikke pupper som fyller den ut, så det var litt dritt. Sånn her ser den ut bak, sykt fin. Altså, den var jo veldig fin, jeg må jo bare stramme den sånn jævlig opp i skyene. Men buksene derimot, de var sykt fine. De satt som et skudd, veldig sånn løs og deilig beina. Man kan også nyte den sånn her. This is me. Denne toppen, altså, wow. Love it. Den var veldig fin, den hadde sånne rusher. Nå har jeg en liten BH under her, men jeg tror faktisk jeg kunne gått uten BH, for den er ikke så see-through. Den her hadde vært så fin med sånn tram hestehale eller noe. Og buksene ser sånn her ut. De er kjempelange, men de har den splitten her som er dritkul. Sånn ser dere litt bedre. De var dritfine. Jeg må bare ha litt høye sko, fordi hvis ikke så tråkker jeg på den. For jeg har jo veldig lange bein. Det er det som er greia med meg. Jeg er jo ikke så høy. Jeg er jo 1,64, men det er ingen som tror på meg. Men jeg er det i hvert fall. Og det ser jo aldri sånn ut, for jeg har lange bein. Nei, dritfint. Da har jeg på en måte noe penklær også, på en måte. Eller pen to dressbukser. Det trengte jeg. Jeg eier jo nesten ikke en dritt penklær. Eller jeg eier noe, men jeg bare føler at hvis jeg skal på event og sånn, så har jeg aldri liksom det for et event. Skjønner dere? Jeg har liksom aldri the outfit for the event, because I have so much boys clothes, and just like boys clothes. Altså, den henger jo fast her nede da. Det tror jeg bare dritridder jeg, egentlig. Herregud, det er bare en pysj. Jeg skal bare sove i den, så går jeg an også. Kanskje mamma kan legge den opp sånn her eller noe. Synes det liksom, at den er litt svær? Nei, den var sykt myk, sykt deilig. En annen ting, det går mye bedre å bo i Oslo nå. Det var jo veldig sånn rart i starten med liksom ny by, og jeg følte meg ikke helt hjemme i leiligheten, og sånn tar jo tid når man flytter. Jeg vet ikke, jeg føler meg skikkelig tilfreds her. Det er liksom så mye muligheter å gjøre, og jeg vet ikke, det er litt sånn, alltid når man flytter et sted, så har man lyst til å gjøre alt. Man har lyst til å liksom dra alle steder, man har lyst til å finne på alt, man har lyst til å bare sånn gjøre alt. Når vennene mine begynner på skolen igjen, da er det liksom ikke så mye tid til å finne på ting med venner. Jeg har så sykt lyst til å bare utvikle meg på en bedre måte, liksom bli flinkere til å finne på ting alene, gå turer alene, men jeg er liksom så stresset når jeg går rundt alene. Det er helt sykt, liksom. Dette er jo virkelig min by, det er jo her jeg vil bo. Det er jo, jeg har ikke følt så mye på hjemlengsel, fordi når jeg bodde hjemme i Tønsberg, så var jeg veldig mye hjemme hos mamma og pappa, fordi jeg hadde ingen venner igjen der, alle hadde flyttet. Det var liksom bare meg i Tønsberg i 2 år. Det er jo en stor forandring å ha mennesker rundt seg hele tiden, og jeg har blitt kjent med så mange, og jeg bare har det skikkelig bra her. Jeg liksom, jeg vet ikke, men det er så stort potensial til å få det enda bedre. Jeg vet ikke, det er jo noen ganger jeg bare føler ikke at jeg er helt til stede med egen kropp, kanskje sånn. Dager går på autopilot, jeg føler ikke helt at jeg tar inn det jeg opplever, og sånn er det i perioder i livet mitt. Jeg hadde en periode som var sånn for etter den kjærlighetssorgen og helvete der, følte jeg liksom at jeg aldri var til stede når jeg gjorde ting. Jeg bare var der på en måte. Jeg følte aldri at det var ingenting som gledet meg. Jeg fikk ikke en glede over å være med venner. Jeg fikk ikke, liksom, når folk spurte i slutten av året sånn, hva er det du har gjort i år? Hva er det som har satt preg på deg? Så er det sånn, jeg husker faen ikke en dritt av hva jeg har gjort i år, fordi jeg føler ingenting. Ingenting har på en måte, jeg var nummen da, sånn likegyldig til alt. Og det er jo en periode hvor jeg blir likegyldig til det meste, at det er liksom vanskelig å ta inn det man føler. Men så kommer det plutselig da jeg våkner opp, og alt er bare helt nydelig. Så det er liksom, dagene går jo opp og ned, og det betyr ikke det, og selv om jeg flytter hit så har jeg det. Altså, alle mine problemer har blitt kvitt.
Altså, jeg har fortsatt økonomiangst. Jeg har fortsatt angst. Jeg har liksom fortsatt dårlige dager. Ting som skjer i livet mitt som ikke er så bra alltid. Men det er liksom bare det her å bo et sted hvor man trives. Du gjør så sjukt mye med en person. Og jeg har sett at så mange av dere på en måte skriver melding til meg og sier «Åh, det gleder jeg, det var ikke så bra». Og det er helt sant. Jeg har det skikkelig, skikkelig, skikkelig bra her. Og jeg tror aldri jeg har på en måte utviklet meg så mye på så kort tid. Altså, i sommer, når jeg flyttet hit, det er liksom, jeg dro og møtte nye folk alene, liksom. Det hadde jeg aldri gjort i Tønsberg. Da var jeg så komfortabel med å bare være meg. Og jeg tror det er så lett da, når man bærer seg inne og liksom ikke tør å møte nye folk, ikke tør å gjøre nye ting. Men når du går ut av komfortsonen din og bare gjør det, så sitter det en sånn syk mestringsfølelse etterpå av at shit, jeg gjorde det. Shit, det var digg. Wow, liksom, herregud, du kan hvis du vil. Så jeg tror bare fremover så skal jeg fortsette å utfordre meg sånn. Dra på ting hvis jeg blir invitert på ting. Møte nye mennesker. Bare tørre å liksom leve livet da. Er det bra? Nei, jeg har jo veldig mye sånn uro i kroppen min generelt. Og jeg har vurdert å kanskje begynne hos psykolog igjen, bare for at alle har godt av det. Og jeg bare kjenner noen ganger at jeg trenger det. Det er liksom bare det da, den første timen, og så må du ta hele livshistorien min på nytt og ny igjen. Jeg har det veldig bra, det har jeg. Livet funker sykt, det går på skinner, nesten. Nå sitter jeg egentlig bare og venter på en telefonsamtale fra DNB. De skulle ringe meg da etter klokka 12, nå klokka 13:30, så jeg lurer på om de kan ringe meg snart. Og så har jeg spurt dere veldig mye hva dere vil se på YouTube, og det dere har sagt er vlogger, litt mer personlige ting, mer med snusken. Jeg vet ikke hvorfor den katta der er så jævla spennende, gjør jo ingenting. Og Q&A's, challenger, tester, altså jeg skal gjøre masse. Jeg venter nå på at butikknyhetene for høsten skal komme, så jeg kan teste det. Jeg er veldig glad i å gjøre vlogger, for det blir liksom mitt liv her i Oslo. Ny start, bare nytt trening vil du se. Altså, det kan jeg eventuelt bare ta med i vlogger og sånt, for jeg føler ikke helt for å, jeg er ikke noe PT eller noen ting sånt, og nå trener jeg på en måte på sats, og der er det liksom sånn, jeg er vant til å trene crossfit, så nå blir det, jeg er ikke helt komfortabel på sats enda, for jeg vet ikke helt sånn 100% hva man gjør der, men Hanna er jo til veldig god hjelp, og rent deilig at vi trener sammen. Jeg har i hvert fall hørt på dere, og de fleste av dere sier vlogs, så det kommer jeg til å fortsette med. Jeg må bare bli flinkere til å filme alt, på en måte. Alt sammen, jeg sitter på do og driter også. Men det er ikke så jævla spennende liv jeg har, sånn. Jeg vet ikke om folk tror at jeg har et ekstremt spennende, luksuriøst liv, men det har jeg absolutt ikke. Jeg har akkurat likt liv som alle venninne mine, bare at jeg har en annen jobb, på en måte. Nå skal jeg bare vente på at hun ringer. Skal jeg begynne å redigere på den vloggen her? Hvor renner saltlampa mi? Det lurer jeg på. Kanskje ikke jeg kan ha den i vindueskarmen? Helvete. Ny dag, nye muligheter. Å, skal du se, jeg heter kamera. Det var da koselig. Var det et kamera? Han er veldig pusket, han snusken i dag. Nei, jeg er så koset, jeg er så uskyldig, stakkars. Du gjør jo aldri noe gærent, du. Nå sitter jeg og venter på at jeg skal ha et månedsmøte med manageren min. Gå gjennom måneden og litt sånn der. Og så har jeg fått beskjed om at jeg får en pakke i dag, så da skal jeg spille inn Junkyard Hall. Og det blir jättebra. Så nu ska jag sätta båda mina två batterier till ladning. Har jeg ikke to sånne ledninger, ja? Har jeg ikke en til? Der var den. Halla, folkens! I går så tok jeg på selvbrunning. Jeg bruker noe Bondi Sand Self-Tanning Foam i Dark, den her. Jeg vet ikke helt hva jeg synes, den er helt ok, liksom, men jeg... Altså, min all-time favorite er jo Loving Tan. Så elsker jeg også Sofie Lise sin glød. Så jeg har ikke noe mer igjen av den. Jeg tenkte å kjøpe det etter hvert, men nå kan jeg bare bruke opp den jeg har. Den gir jo en veldig fin farge, den jeg har nå. Og jeg er veldig fornøyd med Bondi Sand, egentlig. Nå tenkte jeg å bare... Jeg skal på et møte om en tid. Ja, ikke en time på Splay. Så jeg tenkte nå bare... Jeg skal ikke sminke meg nå, fordi jeg skal på innflytningsfesten til Jonas Bråten i kveld. Så jeg gidder ikke å sminke meg, så blir den sminket stygg utover dagen. Og så må jeg fjerne og sminke meg på nytt. Så jeg bare dropper sminke i dag, frem til i kveld. Bare tar jeg og så varmer opp. Da bare bruker jeg noen ganger hårføneren til å varme opp vippetangen min, sånn at bøyen holder seg bedre. Pass på at den ikke er for varm, så bare krøller jeg til den. Sånn, genseren jeg har på meg er fra Junkyard. Buksene er også kjøpt hos Junkyard, men den er vel fra Enjoy. Tørr shampoo, jeg vet at ikke alle frisører anbefaler Batiste, men det er jo shit.
har jeg sånn 2 eller 3 dagers gammelt hår, holdt jeg på å si, etter jeg har vasket det. Så jeg gidder ikke å vaske håret før i morgen, for i morgen skal jeg ha konfirmasjon til fetteren min. Og så etter det skal jeg rett, altså jeg skal bare på den konfirmasjonen noen timer, og så rett hjem igjen til Oslo. Rebecca, venninna mi, kommer også til Oslo, så hun møter meg vel på Splay eller noe. Klokka 2, nå er det klokka 11:15. Så jeg tenker egentlig bare å gå til Splay nå snart, for jeg har ikke så jævla mye annet å finne på. Jeg skal jo, jeg vet ikke om jeg sa det, men jeg skal jo på møte med Splay, eller med Icon Beauty på Splay. Nå er jeg også på selvbruning da, så da føler jeg jo meg, altså da trenger man jo ikke så mye sminke heller. Jeg tenker vi bare snakker seg når vi er på Splay, eller når vi er på vei til Splay, eller whatever makes you happy. Så jeg prøver å bli mye flinkere til å filme ute, men jeg synes det er sjukt ukomfortabelt, spesielt når jeg går alene. Men jeg vet at dere liksom synes kanskje det er litt kjedelig at jeg bare sitter hjemme, og liksom bare filmer hjemmefra. Men jeg tenkte bare å si hvor langt det er å gå da til Splay. Det tar for meg 10 minutter kanskje å gå til Splay. Nå ble det jævlig stille her, så det var digg, for da kunne jeg filme litt. Det tar ca. 10 minutter for meg å gå til Splay. Det er veldig digg. Jeg bor veldig, veldig nærme sentrum. Jeg vet ikke om jeg bor i bydel Santashaugen, eller sentrum, eller Løkka. Jeg bor liksom midt i fisen, så det er digg. Pappa, får vi komme oss til Splay? Få gjort ny jobb, så møter Rebecca etterpå. Det blir gøy! Since I'm on